Veldig bra. Tusen takk for invitasjonen her i dag. Veldig spennende å være her og se folk igjen. Det er også deilig, selv om det bare er disse 25 i salen. Jeg går rett på sak, jeg. Og jeg har jobbet med solenergi i siden 2013. Da var det en liten gjeng på en 20 selskaper som ønsket en arena for å samarbeide. De trengte å jobbe med barriere for sol i Norge. Hvorfor tar det ikke helt av her? Og hvor trykker skoen? Og det å utforske mulighetene. Så ble dette her en næringsklynge, og vi fikk jo da finansiering hos Innovasjon Norge i det nasjonale klyngeprogrammet. Så nå er det vokst og er en 100 selskaper som jobber sammen. Både i forhold til det nasjonale markedet og det internasjonale markedet for sol. Og så har vi da en femårig satsing i forhold til, og det Bjørn har vært inne på mye av det i dag, altså, det er litt viktig å tenke på sol, at det ikke er dette panelet bare du slenger på taket. Og det er sol i systemet, man må tenke at det er en del av et energisystem. Det skal ha noe lagring, det henger sammen, det er et styringssystem, og det skal optimaliseres. Det skal integreres i et bygg, og så videre. Så dette her er en viktig del av solenergibransjen. Tenk at det er energisystem. Og så er det ren energi for alle, som er en ikke unaturlig satsing. Det er de store solparkene, både på land og på vann. Veldig mye er det internasjonale markedet og de store parkene man er vant til å se, men vi ser også at det begynner å røre på seg, forretningsmodeller på dette her i Norge også. Og så er det en liten gjeng med en titel selskaper som jobber i solenergiklyngen innenfor off-grids. Og her er det da markedet mot utviklingsland, altså de som virkelig trenger det mest. De trenger strøm, og da er solenergi cleaner, faster, cheaper løsning. Der har vi også skrevet en rapport som er et god kunnskapsnivå på det som ligger på våre sider. Og så er det dette med utdanning som ble nevnt, og vi får høre litt mer om dette her etterpå, er jo altså kapasitet for vekst. Det er jo sånn at vi skal ha framtidens arbeidsplasser. De er ikke innenfor olje, men de er innenfor andre områder. Og vi trenger innenfor solenergi veldig mange ulike universiteter og høyskoler som jobber innenfor solenergi og fagskoler osv. Det er tverrfaglig, det er finans, det er prosjekter, det er teknisk, og det er på en måte veldig mange av håndverksdisiplinene som er innenfor her. Så det er utrolig viktig. Ja. Du var inne på det. Det skal være verdens beste testarena. Vi er veldig gode på å teste og pilotere. Vi er kanskje ikke så gode på å skalere. Men bare for at det ikke skal være noe tvil, altså solenergiklyngen jobber kommersielt. Det handler om å skape forretningsmuligheter for partnerne, men å redde verden samtidig. Og det kan man faktisk klare. Et stort bilde, jeg skal ikke gå gjennom det, men det er klart at det er en del selskaper som jobber innenfor solenergi i dag, og vi har ikke alle som partner, men veldig mange. Og de jobber innenfor veldig mange ulike deler og verdikjeder. Vi har også med oss en rekke offentlige utviklingsaktører og andre NGO-er og så videre, og ikke minst forskning- og utdanningssiden. Hvis man tar for seg den norske verdikjeden da, på sol, så har vi på en måte en 100 års silisium-metallurgisk industri, kompetanse å stå på. Og vi er jo da veldig dyktige på å lage det som er innsatsfaktorene i et modul, silisium og wafere som en del av det. Og det er liksom, vi lager jo verdens reneste da, silisium, med det laveste CO2-avtrykk i verden. Og det reduserer ganske mange tonn med CO2 rundt omkring når det legges på tak og i parker. Vi har ikke den delen av verdikjeden som går på celler og moduler. Det er de langt bedre på å sette sammen i Singapore og andre steder. Men vi har også en veldig god gjeng innenfor konsulenthusene, altså det med prosjektutvikling, prosjektstyring. Veldig mye kompetanse på sol i Norge er på konsulentleddet, og nå har Bjørn vært her, men jeg ser også at dette begynner å komme opp veldig gode fagmiljøer hos de andre konsulenthusene. Asplan Viak, Nordkonsult, Covi og så videre. Og det er kjempebra, det er en veldig viktig del av denne bransjen. Og så har vi mye teknologiutviklere, og vi så på flytende sol her, en 3-4 nye på flytende sol som ble medlemmer i år. Det er ganske kult. De lager rett og slett teknologi på hvordan dette skal flyte på sjøen. Så vi har en del der også. Og så er vi gode på å lage solkraftverk som produserer strøm. Og da er man jo selvfølgelig kjent med Scatec Solar, Norsk Solar og så videre.
Og vi gode på den delen av bransjen som integrasjon, drift, finans, altså det som å optimalisere anlegget, styre anlegget etterpå. Og så ser man liksom tilbake i tid, da, så det inntil Tyskland energivende virkelig dro fart, så var jo faktisk installert kapasitet på sol, den var veldig stor i Norge. Det var størst i Europa, og i hvert fall. Og da var det jo disse hyttepanelene som veldig mange har. Da. De står der ennå, de, 40 år senere. Det mulig at noen må reise til hytta ved siden av som har strøm for å lade mobilen, men det der, og det funker 40 år senere. Og så var det jo på fyrlykter over det hele Norge. Og så kom jo Tyskland, og da virkelig ble jo kapasiteten større andre steder, naturlig nok. Og så vet jeg GTX skal snakke etterpå, og som hadde det første installerte anlegget som ble knyttet til nett. Men det var før min tid, og jeg fant litt sånn jeg googlet dette her fra TU fra 2013, da jeg begynte å jobbe med sol, så var dette her, jeg tror dette var den første plusskunden til Hafslund. Og så var det da Tor Christian Thu i Fusen som hadde installert dette på taket sitt hjemme. Da. Og da var vi virkelig i gang, det var i 2013. Så begynner dette å vokse litt, faktisk. Og vi begynte da i mars å kartlegge i solenergiklingen, kartlegger vi jo hvert år. Var installert del i fjor, og i 2016 så kom vi, da hadde virkelig begynt å vokse og gjøre litt grann av seg her. Og det var veldig spennende, og vi så da at det som var de sterke driverne for hjemmemarkedet var jo skjerpede byggkrav. Prisen hadde gått ned, og det var rett og slett økt fokus på miljø. Og så hadde vi en del sterke kunder, altså ASKO er nevnt i dag, og jeg vil også trekke frem Oslo kommune, som har veldig sterke drivere i å få i gang markedet, og teste, feile litt, bygge bestillerkompetanse, som vi ser en veldig mangelvare i Norge fortsatt. Og så ser vi at når vi talte opp nå i 2019, at da det installert 51 megawatt peak nye solcellekapasitet i Norge, og det en dobling fra året før. Og etter hvert nå dette her veldig nettilknyttet. Det næringsbygg og boliger som utgjør den største delen av markedet, og bygningsintegrert og off-grid-løsningene fortsatt veldig små nisjer. Og det har vi sett begynt å røre litt på seg nå også med turisthytten og så videre, og det veldig gledelig. Men vi ser jo nå effekten av en offentlig politikk som har begynt å virke. Plusskundeordningen og Enova utrolig viktige rammebetingelser for å få dette markedet i gang i Norge. Og vi nådde jo da 120 megawatt peak da, i 2019, og når vi regner oss bakover, så det en 8 ganger på 5 år. Så dette her jo en, det jo fortsatt en litt lite marked, men en veldig rask utvikling. Da. Så det interessant for å følge med på. Og så kom korona, og da begynte vi å telle opp og så litt på Enova-tallene, og så vi det at det var en sånn 3 måneders forsinkelse på det. Og det var egentlig viktig som Enova var klar over selv, så vi tok kontakt med dem, satt oss ned, tok en prat, og viste jo da til at dette var ikke nok bare på eneboliger, da, så når du sier Anne, at markedet har gått veldig ned, så det på eneboligsiden. Vi ser at i år så kommer vi til å lande på cirka det samme, rundt 50 megawatt peak, men på eneboliger så var dette drastisk, og veldig drastisk for en del av installatørene også. Så i august 72% cirka ned i forhold til året før. Og det jo en trist utvikling, og vi ser da at forbrukerne veldig, veldig sårbare på de politiske signalene som kommer, som ble nevnt her. Det kom en god rapport da, som likevel var et sånt frisk pust fra IA, at Recovery Report viste at sol og vind det kom faktisk til å ha vekst globalt i 2020, i motsetning til veldig mange andre næringer. Så det var noe, noe positivt i det hele. Og så det jo sånn, okay, hva da nasjonale mål og potensial for Norge når det gjelder solenergi? Og det jo ikke godt å si. Det finns veldig lite strategier, det finns veldig lite målsetninger, dokumenter offentlig i det hele tatt. Så det beste vel kanskje da NVE som
er jo en konservativ aktør oppi det hele, men de har nå i hvert fall et årlig scenario da, på kraftproduksjon og utvikling i Norden, og en prognose frem mot 2040. Og de har sett at da, okay, med den veksten som vi har spådd, så er det rundt 7 terawattimer produksjon fra sol i sitt scenario i 2040. Det vil si mellom 4 og 10 da. Og hvis det er riktig, så vil det ligge til grunn at vi må installere rundt 15-20% av alle byggene innenfor bolig, industri, næringsbygg, lover, må da ha sol på taket. Det er det det betyr da. Og det vil jo kreve selvfølgelig en betydelig vekst i bransjen og stabile rammevilkår. Det som er interessant er at her er jo ikke solparker inkludert, og vi ser jo det at fra Sverige, at når det begynner å røre på seg, så tar det jo veldig fart da. Og så er det jo, hvor mange arbeidsplasser er det da, i sol? Og det er den rapporten som Multiconsult gjør hvert år, som Bjørn viste til. I 2018 var det 1900 årsverk i sol. Og veldig mange av de er jo tilknyttet av silicium wafer-produksjonen hos REC og Norsun og Norwegian Crystals. Men hvis du bryter det ned, da, så er det sånn rundt 600 årsverk knyttet til utbygging og rådgivningstjenester. Og det vi vet er at sol er jo arbeidskrevende, så sysselsetter utrolig mange. Så for hver megawatt-peak så er det sånn cirka 6,3 årsverk. Så når vi var i Rogaland i går og i Stavanger, og vi skulle møte med noe der, så sa jeg til min EU-rådgiver Maja, ta noe frem det da, er at hvis du setter i gang utbygging av sol i denne regionen, så vil det faktisk være 6,3 årsverk cirka knyttet til hver megawatt-peak som bygges ut da. Og et ASKO-tak er da kanskje 1,5, ikke sant? Sånn at det her er noe som virker. Og hvis du da begynner å ta de 300 som jobber med installasjon da, i Norge cirka nå, og tenker at det er en cirka samme utvikling i år som i fjor, så vil dette her vokse selvfølgelig. Og da har du igjen ikke tatt med parkene da, men det skaper lokale jobber. Det er en håndverker, det er en taktekker, det er en snekker, det er en elektriker. Det kommer du også til å si litt mer om, Martin, sånn at det skal man ta med seg. Så status for Norge er jo da at dette her er en sterk vekst. Relativt lite hjemmemarked, men allikevel og et mye større eksportmarked. Det som kanskje er den største utfordringen er jo mangel på kunnskap. Og det har det vært siden vi startet. Og det er liksom, hvor da? Hele verdikjeden, det er utdanningssektoren hele veien. Og det er over hele fjøla. Men det som kanskje er det mest krevende er jo, synes jeg, når energimeldingen ble utgitt i 2016, da, så var det på en måte dokumentert da, hvor lav kunnskap det er om sol i Norge. Og det er jo krevende når da reguleringsbestemmelser, myndigheter, de gjør jo da sine beslutninger uten tilstrekkelig kunnskap. Det synes jeg er veldig problematisk. Og de har ikke tatt inn over seg dette her. Dette er store, og det vokser og så videre. Men hva betyr det for Norge? Jo, vi vil jo selvfølgelig ta en del av den utviklingen. Og vi har de beste forutsetninger. Men da må vi ville det. Så det med lav bestillerkompetanse, og særlig hos kommuner og i private byggaktører, er dette her en virkelig barriere. Det er også et mangel i toneangivende FoU-miljøer. Vi trenger langt mer kunnskap, forskning, både på plusskunder og smart grid og så videre. Og vi trenger det på solkraft, også på system. Vi er gode på silisium og materialteknologi, men vi trenger på en måte på helheten. Ja. Og så ser vi også at det med byggenæringen er jo der er det også veldig lav kunnskap. Man tenker liksom at sol er en teknologi blant alt mulig vi driver med. Og så tar man ikke innover seg at man er jo en kraftprodusent. Byggene er jo kraftprodusenter. Og det vil det bli etter hvert. Så der er det jo utrolig viktig å jobbe sammen, da, kraft og byggenæringen. Det vi også ser er at reguleringene er veldig utdatert, og de er i endring. Bjørn nevnte det så vidt, men det er klart at du ikke tar i bruk de mest lønnsomme takene, da. Her er det mest sol på dette taket, og det trenger vi på det bygget der, for der er svømmehallen, eller der er elbilene. Nei, det kan du ikke, for det ligger veldig mye hindringer da, på å kjøpe og selge.
strøm mellom bygg, og så her er det rett og slett det er krevende, og det foregår jo da veldig mye av ny forretningsutvikling bak måler og så videre, og det er veldig uklart hva som er lov og ikke, og samfunnsøkonomisk er det jo rett og slett ikke bra, tenker jeg. Ja, denne her ble nevnt i dag. Men når selv IEA sier at sol blir kongen, da har det begynt å skje noe. For det har vært på en måte det som har vært mest pessimistisk og konservativ av de rapportene og prognosene som har vært gitt ut. Jeg synes også dette er en veldig god rapport som kom nå i høst. Og det er DNV GL sin. Og de sier at det er ikke noe silver bullet for å bremse global oppvarming. Og de foreslår da ti trinn for dette her. Og det som har vært å merke seg er at trinn nummer én, sol må vokse 10-gangeren. Og vind, ikke sant? Sånn at her er så tydelige beskjeder om hva som kommer til å skje. Og lagring, veldig viktig del. Det å bygge opp en storproduksjon av batterier, og det å bygge ut teknologi, og både i lagring, men også for at nettet skal ta imot all denne nye kraften fra vind og sol, blir veldig viktig fremover. Og så synes jeg det interessant å ta et blikk på våre nordiske naboer, fordi det er klart, der er det en langt mer aggressiv vekst enn vi har i Norge. Og det er ikke så veldig rart. De har jo helt andre insentiver. Danmark har jo størst installert kapasitet, men jeg synes det er veldig interessant å se på Sverige, fordi de bestemte seg da, og da var jeg på den konferansen til energimyndigheten i Stockholm. De lagde en nasjonal solelstrategi for Sverige, bestemte seg for at sånn skal vi gjøre. Dette er arbeidsplasser, og dette er klima, og dette skal vi gjøre. Så innførte de en god del tiltak, insentiver, boostet dette markedet fra sånn 2018, og du fikk en utrolig sterk vekst. Men det som er interessant også å se er at det er veldig mye småanlegg. Det er hus og småhus og så videre, og ikke så mye store anlegg. Men nå har de jo også innført støtte til solparker. Og det ser vi, det kommer virkelig nå. Og Sverige dobler vel kapasiteten i år, til tross for korona, forteller mine svenske kollegaer meg. Den solparken her ligger i Skåne. Den vil jo da være på ja, det er 50 000 paneler, og vil jo da gi strøm til en 5 000 leiligheter. Og der er det sånn at du selger andeler, rett og slett. Det er en litt annen modell som vi gjør det her, men inntil, du kan få en støtte på rundt inntil 1,2 millioner svenske kroner for solparkutbygging i Sverige. Og her blir det et kappløp nå, så det blir egentlig spennende. Hvis vi ser på det norske markedet, så er det jo næringsbygg som er liksom den største nisjen, da, hvis jeg kan kalle det. Det er et greit sånn business case, økonomisk og teknisk. Og folk vil ha det. Styret ønsker det. Vi tar miljøansvar. Vi ønsker dette. Og prisen har jo også vært veldig god og i nedgang. Men det er disse regulatoriske begrensningene, at man hele tiden må se etter nye muligheter for å omgå regelverket. Da. Og det er rett og slett krevende. Så man ønsker å bygge sol på de beste takene og utnytte arealene. Og her trenger vi å sette oss ned og rundt bordet, ta frem piloter, gjøre erfaringer og gi innspill til regulator, rett og slett, i forhold til hvordan dette fungerer. Ja, bygningsintegrert, en nisje som er veldig spennende og i vekst i Norge. Men det er jo, Bjørn var inne på det, altså det å ha en aktiv fasade som produserer. Og undervisningsbygg i Oslo-skolene har jo også det valgt til på en del av de skolene. Produserer når barn er på skolen, vintersolen er lav. Dette funker som bare rakkeren, og så er det pent. Ja. Solparker på land, det kommer også i Norge. Vi ser at det er en del aktører, 4-5 aktører som jobber med sin forretningsmodell her, og som snakker med NVE og så videre. Så dette her er ikke helt ukjent for at dette også skjer i Norge. Jeg tror at det er viktig at man håndterer dette med stakeholder management. Det er veldig lett å trå feil i Norge hvis du lærer litt sånn av vindkraftdebatten og så videre. Jeg tror det med agro-PV, at du faktisk har matproduksjon under panelene og så videre, det er jo noe som man kan for eksempel ha som en nisje som kan fungere i Norge, hvor du da får en sterk økning på avlingen, og det å kombinere det på den måten da.
Lønnsomhet er jo en kjempeviktig del her, og her må man jo sette seg ned og samarbeide egentlig utenfor solbransjen og finne gode regelverk. Så er det noen spennende prosjekter på gang som vi kommer til å følge nøye, blant annet arealer under press som Energi Norge har. Solparker på vann. Jeg har ikke tenkt å si så mye om det, for Bjørn var innom det også. Det er så fint å komme etter han, for da har han tatt alt. Men det er klart at dette er jo en nisje som vokser eksplosivt, og det er klart at Norge skal ta en del av denne kaka. Her er det innovasjon på høyt nivå. Vi har hele verdikjeden. Og dette her er jo et eksportrettet marked, og skal ikke Norge med sin kompetanse fra olje og gass og maritim sektor vinne denne og ta sin del, det kan jeg ikke forstå. Vi har en gruppe, en innovasjonsgruppe som jobber med flytende sol i solenergiklyngen, og det spinner ut en del forskningsprosjekter her som er veldig spennende å følge med på, og vi ser også på mulighet for å bygge demonstrasjonsanlegg. Ja. Både på nærkyst og lenger ut. Det som jeg merker er en virkelig trend dette året, er dette med koblinger mellom sektor og hybridisering. Det er spennende, og jeg vet ikke helt hvor dette ender, men det er veldig spennende. Og vi har vært innom det, kombinert med vannkraft, vind. Altså, vi har selskaper som jobber med vind i dag, og som tenker at da kan vi legge sol her, infrastrukturen er her, og det er jo faktisk mye billigere. Det er helt utrolig hvis du regner på det, ikke sant? Så det er klart at dette her er spennende. Og kombinert med fiskeoppdrett, grønne datasenter, og så videre. Så her ser vi en veldig stor endring i aktørbildet og nye forretningsmodeller. Ja. Jeg går litt kjapt videre. Det som jeg tror blir viktig beskjed overfor myndighetene her er jo altså, vi har en elektrifisering av samfunnet, og vi kommer til å trenge veldig mye ny kraft fremover. Sol, vind og vann i skjønn kombinasjon. Vi har alltid vær. Vi har også et eksportgap som vi er nødt til å tette. Vi er veldig oljeavhengige, og vi må ta i bruk de nye mulighetene som finnes innenfor fornybar for å jobbe mot et eksportmarked. Det som da er veldig viktig er at du har gode rammebetingelser for hjemmemarkedet. Enova-satsen for eksempel, det er puslet altså, i forhold til Sverige. Det kunne med fordel doblet og vært utvidet utover boligsegmentet for å få litt fart på dette her. Effekttariffene er jo en kjempetrussel i forhold til alt som er av enøk, og det vil jo kvele teknologi og så videre. Det vi også ser er at grønne vekstbedrifter i disse koronatider faller mellom to stoler og får nesten ikke risikolån i banken. Og det er jo de bedriftene som virkelig har bemannet opp, kjøpt inn utstyr, og nå skal de vokse. Men når tiltakene skal deles ut, så ser man det på omsetningen i år i forhold til i fjor. De faller mellom to stoler. Så det som er krevende er jo hvis de her går dukken, de som allerede er på den riktige siden av det grønne skiftet, gjennom denne koronafasen. De trenger også en skattepakke. De trenger også litt hjelp, helt klart. Når det gjelder eksport, så er det med å sole annerledes. Leverer du sol til en landsby i Kamerun, så skal du plutselig levere tid til, og det går så fort. Du må kunne gå fra pilot til skalering. Og her ser vi at de virkemidlene vi har, de må på en måte samles, og man må virkelig hjelpe dem å skalere. Det er krevende. Og det med fleksible lån og garantier for å redusere risiko vil jo utløse veldig mye privat kapital. Og det er jo da særlig denne garantiordningen for fornybar energi som vi har snakket om lenge, den er jo viktig at det kommer på plass ganske raskt. Og så ser vi at en del av instrumentene og GIEK, eksportkredit og så videre er veldig rettet for de store selskapene. Så de små er det ikke så lett. Det er ikke så lett for de i det hele tatt å klare å nå opp. Det passer ikke i forhold til kriteriene. Så det vi ser er jo på grunn av også korona, fornybare investeringer globalt går jo noe ned, og det å rette virkemidlene nå mot klimaomstillingen for skalering og bærekraft er et viktig signal fra oss. Ja. Vi hadde et frokostmøte i februar. Det er klart vi har jo en stor bistand fra Norge, og vi har jo jobbet på lag med veldig mange spennende aktører her, og vi leverte da våre fem råd
til klimaminister, nei, utviklingsminister, og det å på en måte, dette her jo storforbruker av diesel. Ikke sant? Det går med enormt mye diesel i flyktningeleirene verden over, og bare transporten av den dieselen, det jo også en stor del av det. Så det på en måte å ha en femårsplan her for omstilling, og det å begynne å måle forbruket, og det å sette noen krav til bistandsorganisasjonene om omstilling, tror jeg veldig viktig. Og de jo opptatt med å redde folk i nød. Og de jo på en måte ikke, de ikke vant til å gjøre sånn type bestilling som energi er. Det ikke det samme som å kjøpe inn telt og tepper. Og her det også viktig å støtte piloter, der hvor energiselskapet kan levere fornybar i litt større skala, i krevende områder hvor markedet ikke fungerer. Private aktører flinke, men de trenger litt hjelp til risikoavlastning. Og så har jeg bare reflektert rundt litt det der med lobby i Norge. Og jeg har en EU-rådgiver, Maja, og hun har jobbet i Brussel, og det et lobbyregister. Så hver gang hun inne på et møte, så det på en måte notert. Og jeg synes det spennende. Hvem det som påvirker det som skjer i Norge? Og hvordan det? Det sånn at alle kan komme til, eller hvordan det? Og jeg synes det ganske krevende for solkraft å komme opp, få en posisjon, få en plass rundt bordet. Det betyr jo at vi må bare gjøre en enda tøffere jobb selvfølgelig, men det noe med å kunne komme frem og gi den kunnskapen, så man tar beslutninger på et kunnskapsnivå. Og jeg ser jo at det sånn at særinteressene stopper veldig mye av nytt tankegods i Norge? Jeg synes det var interessant, jeg hørte økonomiprofessor Ulltveit Moe snakke på NRK Alltid Nyheter lørdag morgen, og hun har jo sittet og ledet veldig mye offentlig utvalg, og en del tilfeller så blir det bare stoppet det før det gjennomført av særinteresser som slår det ned. Og jeg tror at jeg tror det noe å diskutere litt. Det en veldig sånn homogen debatt. Da det bare vind, det hydrogen, det CCS. Vi for alt, men det veldig ensidig. Hva med på en måte de nye næringene som for eksempel sol her, som faktisk en lønnsom næring, som virkelig en mulighet til å gripe nå. Det blir på en måte ikke omtalt, men det ikke så konfliktfylt. Vi har ikke så mye konflikter i media, så det kanskje ikke så spennende. Så det bare en liten sånn refleksjon til slutt. Vi har et veikart som jeg tror blir en veldig spennende dokument. Vi har veldig høye forventninger til det, men vi ønsker å skape et tydelig fremtidsbilde, sette noen ambisjoner som faktabasert, og som kommer fra innspill fra bransjen. Det lanseres 8. desember. Vi har en solkonferanse 8.-9. desember. Alt vil selvfølgelig foregå på nett. Og her har vi invitert ministre med mer. Så jeg tenker at jeg vil bare reklamere litt med den, og med den podcasten som Benjamin hos oss lager. Trønder som han helt herlig å høre på. Jeg hører på når jeg går i skogen og så videre. Veldig mye spennende temaer som vi utforsker, som ikke veldig rundt solpaneler, men som en del av systemet, energisystemet, sånn som den her, den har jeg ikke hørt ennå, fra NTNU, hvordan sol passer inn med vind, vann og så videre. Så tusen takk for meg. Du kan bare bli stående her litt, Trine, for du nevnte dette med mangel på kunnskap, og det jo egentlig ganske alvorlig. Og også dette med at reguleringen ikke følger helt med, og så kanskje dette med også byggenæringen som veldig konservativ. Mm. Og det jo skummelt, for det jo veldig mange beslutninger som blir fattet hver dag i Norge. På lokalt nivå og på privat nivå. Og hvis man da ikke har kunnskap, så det ikke så lett å fatte de beslutningene som kanskje ville stått seg i løpet av veldig kort tid, og som nødvendig for at man skal nå klimamålene. Men burde det vært et krav om på en måte at folk som driver innenfor byggenæringen måtte foreslå solenergi som en del av pakka? Det kunne det helt sikkert vært, og vi ser jo det at en del av husbyggerne de ønsker å ha det, men det et tilvalg, ikke sant? Det noe på å krydre salgsprospektet med, det på det nivået per nå. Og så har de kanskje gode dager, men hva vi gjør med byggebransjen, det vet jeg ikke. Jeg tror kanskje vi må satse på de unge, vi må satse på utdanning, sånn at de tar det med seg inn i sitt arbeid. Det tror jeg helt nødvendig. Mm. Det gjaldt produksjonen av energi, men så går det på dette som du også nevnte, altså å tette eksportgapet.
Hvis man ser på klimaomstillingsutvalget og det arbeidet som ble lagt frem der for ikke lenge siden, så ser man at Norge er i, hva skal jeg si, deep shit når det gjelder eksport, eksportinntekter de neste årene, de neste tiårene. Så man, når man tjener mindre og mindre på olje og gass, så må man jo tjene mer og mer på noe annet hvis man skal ha også har råd til import. Så her, dette må egentlig være veldig høyt oppe på agendaen også når det gjelder dette, denne muligheten innen sol. Så her er det mye man kan snakke om. Man burde jo hatt en ukeseminar om dette, men vi kommer tilbake til deg. Ja. Så med flere seminarer om dette, så tusen takk skal du ha. Tusen takk. Ja.